Jeg er på vei nå. Men kan jeg låne Gold Apple av deg da? Nei, Opusår, siden jeg bare Sharpness IV PV1. Og da har jeg DX nå, jeg får ikke hitta deg i det hele tatt. Åja, eller er det bare laggen? Får ikke hitta deg jo. Da hører den ene måten som bare F, da. Ikke ha på hekse, da. Du har jo den anti-knockbacken som bare faen, da. Ja, men du blir ikke hacks når du recorder, siden det er mye enklere å bli bannet. Og har du strength eller noe, eller sånn der hyperslåing etter annet?